Hei folkens, Erik fra Team Kolibri. I denne lille filmsnuten vår så skal vi snakke litt om hvordan vi endrer innstillingene på Lawrence sine kartplottere. Vi kommer til å bruke HDS Live og HDS Gen 3 som eksempler her, men prinsippet er det samme på stort sett alle NMEA-kompatible enheter fra Lawrence. Og hvordan vi får innstillingene til å fungere godt sammen med en Lawrence Point One, altså en kombinert retningssensor og GPS-mottaker. Igjen, prinsippet vil være noenlunde samme, også hvis du for eksempel har en Precision 9, og prinsippet vil være det samme også på diverse andre merker. Bare at det heter noe annet. Vi skal begynne med å finne ut av hva en Point One er. Den sitter nemlig bak i botten min. Her sitter min Point One, og Point One den har en GPS-mottaker inni seg, og så har den en liten gyro, og den gyroen den gjør at den klarer å gi oss kompasskurs, det et elektronisk kompass. Begge deler kan alle enhetene i mitt NMEA-nettverk så benytte seg av, men vi skal endre litt på hva de benytter seg av, sånn at det passer med hvor i båten jeg har enheten min eller HDS-en om du vil. Det du skal være veldig nøye med når du kommer til å montere en sånn Point One, eller egentlig en hvilken som helst retningssensor, det er at du må måle først for magnetisme. Hvis det er noe magnetisk i nærheten av den her, så kommer ikke kurssensoren til å fungere sånn som den skal. Det er masse ting i en båt som potensielt er magnetisk. Høyttalere selvfølgelig, men også elektriske ledninger og fastmontert utstyr. Så du er nødt til å gjøre en ordentlig jobb og måle før du fastmonterer en Point One. I alle tilfeller jeg har vært borte i hvor en sånn en viser feil kurs, ja, så er det på grunn av feil montering. Man har enten ikke målt skikkelig før man monterte den, eller så har man, etter at man har montert den og ting har fungert bra, montert noe annet i nærheten av den, som er magnetisk, og vips, så fungerer ikke kurssensoren sånn som man skal legge. I min båt så sitter denne her ganske langt bak, og det er fordi at jeg vil ha den så nære min aktivmonterte ekkolodiver som mulig, for å få så god posisjon som mulig når jeg setter waypoints basert på hva jeg ser på ekkolodet mitt. Men her kan du selvfølgelig variere litt fra båt til båt hva som er mest praktisk, men bare pass på at du måler ordentlig for magnetisme, så ikke du monterer den et sted hvor den blir utsatt for magnetisk stråling. Da skal vi hoppe fram til HDS-en på konsolen, og så skal vi se litt på hvilke innstillinger vi skal bruke der. Da begynner vi med å trykke på Pages-knappen. Neste vi skal gjøre er å trykke på innstillinger, dette tannhjulet øverst i venstre hjørne. Og så skal vi ned til nettverk. Der er det. I menyen på høyre side så er neste steg er datakilder. Og da kommer vi inn i en lang liste med potensielle datakilder. Vi kan begynne med GPS-en, altså det som gir oss posisjon. I det tilfellet her så har jeg en HDS på konsolen min, og så har jeg en Point One som er montert lenger bak i båten, og dermed er nærmere ekkolodiveren min. Da vil jeg at Point One her sånn, siden denne enheten her bruker den ekkolodiveren som sitter på aktivspeilet, ja vel, da vil jeg at kilden til posisjon her sånn, det skal være min Point One. Så da huker jeg på Point One her sånn. Det er verdt å merke seg at du har et valg til, som ligner veldig, men som heter Auto Point One. Hvis du velger den, så vil HDS-en veksle mellom å bruke Point One, så lenge Point One er i nettverket, eller sin interne GPS-mottaker, hvis du av en eller annen grunn ikke har Point One tilgjengelig i nettverket lenger. For eksempel hvis du har glemt å slå på strømmen til NMEA-nettverket ditt, eller hvis du tar denne ut av båten for å bruke den i en annen båt, eller du skal ha med deg på isfiske. Men default så velger jeg Point One, og da vil denne HDS-en alltid bruke Point One. Skulle jeg da glemme å slå på strømmen på NMEA-nettverket, så kommer jeg til å få opp en feilmelding på HDS-en om at den ikke finner posisjon. Det neste vi skal gjøre er å trykke på denne lille blå pilen på høyre side. For her har du en innstilling som på engelsk heter Scope. Og der kan du velge mellom lokal eller global. Lokal betyr at innstillingen bare skal være gjeldende på denne enheten. Global, da er innstillingen gjeldende på alle enheter i NMEA-nettverket. Min HDS foran, den vil jeg ikke at skal bruke Point One for GPS, så derfor så velger jeg denne innstillingen lokal. Det neste vi skal titte på, det er dette med kurs. Den ligger under fartøy. Og der bør valget da selvfølgelig være Point One. Her har jeg samme innstilling både på enheten foran i båten og den enheten her.
Ergo så kan jeg velge scope som global. Da blir det det samme på denne HDS-en og HDS-en foran. Det for det. Da har vi satt opp point 1 som kilde til posisjon og som kilde til kurs på HDS-en som jeg har på konsolen min. Neste vi skal gjøre da å se på hvilke innstillinger vi skal ha på HDS-en som foran i båten. Dette en litt eldre HDS enn HDS Gen 3, men prinsippet det samme. Nå jo denne HDS-en ganske langt fra ekkolodiveren jeg har bak i båten, og veldig ofte så bruker denne HDS-en ekkolodiveren i elmotoren min. Så da vil jeg ikke at HDS-en skal bruke point 1 bakerst i båten som kilde til sin posisjon, for da får jeg en feil i posisjonen hvis jeg setter et waypoint, basert på noe jeg ser på ekkolodet mitt. Hvis jeg gjør sånn, og så legg til nytt veipunkt der, ja, da vil jeg jo få en feil da, på 4,5 meter på det waypointet som jeg egentlig ikke trenger. Så her vil jeg at den skal bruke sin interne GPS-mottaker for posisjon, men jeg vil fortsatt at den skal bruke point 1 som kilde til kurs. Da skal vi gå igjen på pages, innstillinger, nettverk, datakilder, GPS. Her vil jeg altså at den skal bruke sin egen interne GPS-mottaker. Og den innstillingen, den skal være lokal, fordi at enheten jeg har bak, den bruker jo point 1 som kilde også for GPS. Og så det dette med kurs. Der vil jeg selvfølgelig at denne skal bruke point 1. Og den innstillingen, den har jeg jo allerede satt til global på HDS-en lenger bak, og da blir den global foran her også. Alle HDS-er i nettverket, alle enheter i nettverket egentlig fra Lawrence, vil bruke point 1 som kilde til kurs. Det var det. Verre det egentlig ikke. Da har du satt opp en HDS foran og en HDS lenger bak til å bruke point 1 som kilde for henholdsvis kurs og posisjon, avhengig av hvor HDS-en befinner seg i båten. Da det bare å komme seg ut og fiske.